hos Maria Stavang på Bislett I Oslo det straks underholdning på takterrassen. Vær så god, Maria. Jeg jo en enkel sjel fra folkeskole, så jeg har arrangert mimelek. Oi, ja, ja, ja! Jeg vet ikke hva lapper som oppi her. Vet du ikke? Nei, så det navn... Nå må du bare... Glad I litt artig miming, Adam? Jeg ikke så innmari glad I sånne mimeleker. Nei. Egentlig. Eller jeg sier ofte at jeg ikke glad I det, for jeg ikke så keen på å gjøre det. Skjønner. Men jeg tror det fordi at jeg koser meg sånn når jeg sitter rundt bordet, at jeg synes det sånn stress og at vi skal begynne med noe. Skjønner. Det altså da navn på kjente personer, om det så kjendiser eller fiksjonskarakterer som Ole Brumm eller Harry Potter. Det kan godt være. Vi på lag. Jeg tenker jentene mot guttene. Ja. Og da det altså så første runde, så skal vi da forklare med ord hvem det som på lappen. Og siste runde, da det miming. Da miming. Ja, okay. Da skal vi mime da. Sant? Og så går vi sånn til hvem som får mest lapper på sitt lag. Det da en sekundtaller på 30 sekunder. Ok. Oi. Forstått? Ja. Noen som har lyst til å begynne? Du har lyst til å begynne? Ja, men ja, det vi sammen? Ja. Nei. Jo, gutt og mot jenter. Ja. Klar, ferdig, gå. Ok. Greit, jeg klarer ikke å åpne. Jeg har plastet på fingeren. Han har skjegg. Ja, det Han kokk. Han litt sånn nesevis. Han en av de eldste kokkene som TV-programmer I Norge. Litt sånn pondus. Og snakker vel... Hellstrøm. Sånn. Ja, det riktig. Hellstrøm. Og han grønn og blir grønn. Hulken. Ja, det helt riktig. Hvordan gikk dette, Adam? Du, Stig og jeg, vi burde konkurrere mer sammen. Ja. Ja, ja, ja. Vi nailer det her. Altså, vi jeg føler at det et bra team. Og James Bond. James Bond riktig. Bra, Jordens tur. Sett I gang. Hva har gjort? Mørk, alltid skinn jakke. Spilt I amerikanske sånne filmer. Å nei! Eddie Murphy? Nei, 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 han bokser-filmer. Rocky? Ja! Og klisjé, sandnorske. Vi snakket om henne. Carola? Nei, den andre. Celine Dion? Miley Cyrus? Nei, men... Hun synger om helden. Tiden ute. Hero-sangen. Tiden. Mariah Carey. Ute. Jorunn, all I want for Christmas. Ja, jeg husker ikke den nå. Hvordan synes du Jorunn klarte seg, Maria? Jeg egentlig veldig god. Jeg valget jo en lek og underholdning som jeg kan, så jeg egentlig god på dette her. Ja. Men ikke når Jorunn på lag med meg. Nei. Hvordan gikk dette, synes du, Jorunn? Nei, jeg sugde jo på å forklare ord, for jeg tenkte jo alltid I hauet, ja. Og fikk jo hud noen ting av det. Nei. Så der stokket det seg litt. Det ble litt overtenning der. Ja. Andre runde miming Stig André Berge, som skal til pers. Vær så god. James Bond. Dette klarer vi. Jeg klarer ikke å bruke magen mer. Nei, det var det han klarte. Hei, Eivind Hellstrøm. Det var det han klarte å pusse ut magen. Han hadde ikke noe. Hulken. Arnold Schwarzenegger. Dette klarer vi, kjære. Og Miley Cyrus. Tiden ute. Hva var det siste? Hva var det siste du gjorde? Veldig bra, kjære. Ja, dette gjør ikke noe fint, kjære. Stig André. Sist ut, Maria. Vær så god. Adam. Men gjorde jeg det? Aldri gjort. Mariah Carey. Hulken Elstrøm. President! Tiden ute. Jeg tenkte. Veldig bra. Din egen innsats da, Maria. Du fornøyd? Veldig bra. Jeg veldig stolt av egen innsats. Som alltid. Så bra. Og så skal vinneren kåres. Og vinneren Yay! Guttene. Stas og vinner, Stig André. Etter den øltapping-stafetten I går, så var det ekstremt deilig å vinne.